far, far ways. Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til min video. Min kanal, ikke min video, eller min video, velkommen til videoen, så klart, men velkommen til min kanal. Det er fredag, og jeg tenkte, hvorfor ikke spille litt Vanilla Minecraft, som jeg har spurt om folk vil ha. Det var faktisk en som sa ja, Vanilla, hver fredag. Så det skal vi prøve å få til. Og jeg har bygd meg nytt hus. Eller jeg har ikke bygd det. Creds til Fiskekamp og Hagelby, begge to er på serveren. Så creds til dem. Det er B for Barfar. Så det er huset mitt der oppe. Ser ganske bra ut egentlig. Jeg ble litt ganske fornøyd egentlig. Jeg må endre på en ben her. Jeg tenkte egentlig vi kunne gjøre noe. Ok, hva er det man tar? Da fant vi ut det. Har jeg bliks på meg? Ja. Ok, jeg tenkte vi skulle prøve å gjøre den ben her litt bedre. Nei, vi bare har den sånn. Forget it. Ja. Sånn. Der skal det ikke være noen. Der skal det være en sandblokk. Den ser kanskje litt weird ut, men samme. Og så er det mye sverd på meg. Så er det sverd, det er bare 514 igjen. Og jeg skal vise dere hvorfor snart. Det er en grunn til, for jeg har... Og så har vi en underetasje her. Her har jeg laget et fint lite skistrom. Sortert litt. Det er all wood jeg har. Eller jeg har det alltid greiene her. Men det er alt plain wood som jeg kan bruke, liksom. Her har jeg litt potions. Har ikke jeg tre potions? Eller, ja, men det jeg har for meg, det er... ja. Dragen ble tatt på serveren på tirsdagen, og hvis dere går på Dr. General sin kanal i dag, så ligger videoen der. Jeg vet ikke om han har kommet ut når denne videoen her kommer ut, for denne her kommer ut klokka to, og jeg tror ikke General legger ut på samme tid. Og skal vi bare løpe bort til General, så skal vi vise dere... Skal jeg vise dere litt hva som har skjedd borte ved der? Hei, Danut. Hei, Danut. Her er en ny bygning som har kommet forresten. Hei. Det her er en dan nav. Det tror jeg er Fiskekamp og et par andre som har laget. Her kan, for dere som ikke visste det da, på serveren. Så er det liksom, dere kan gå og ta det dere føler for. Redstone, dirt, armor, oh wow, super armor. Wood, sand, bed, nether. Oh wow, det var mye wood. Coal, gravel, mat, wool. Ah, bare masse random greier. Her ligger det faktisk ingenting, nei. Men jeg tenkte vi kunne gå inn i nether. starter tre, nei. Oi, GG. Så jeg kom faktisk ut fra Dr. Generalis portal, ja. Ja, da vet jeg hva jeg skal gå inn, da. Nå håper jeg ikke det legger på recording, ass. Hei, dere! Har dere det bra? Ja, jeg skal bort her. Hei, YouTube. Hei, hei. Hei, Sondre. Jeg bare spiser litt kylling. Så skal vi gå inn i The End. Eller det er jo ikke direkte inn i The End, men den går til en portal som... Den går til portalen som du kan gå inn til End. Får vi se. Her har det gjort skikkelig fint, og satt opp skister. Den kan jeg ikke gå inn i nå, for det er... Det er plate chest. Fordi det går... Du ser. Det skjer. Så mister jeg halvparten av livet. Vi kan gå inn i End. Så vi spawner her. Du kan gå denne veien. Nå kommer du opp her. Det er jo rett og slett her, dragen.
vanlig stedet. Og hvis du ser, hei, men nei. Hvis du ser bort her, så tror jeg det bare går en evig vei helt bort der. Dere ser faktisk enden. Her er det vann oppå med noe skilt av en eller annen random reason. Står det noe på dem? Nei, de var helt tomme. Jeg tror bare for at det ikke skal renne ned her. Av en eller annen weird reason igjen. Hvis vi går ned her, så tar vi en minecart der. Det var ikke minecart. Sånn. Så setter vi den der, setter vi oss oppi den, så kjører vi bortover. Da kommer vi til et sted som er litt stille. Og når jeg rekordet her, så er det bare 2 dager siden dragen ble tatt. Og alt det her har blitt gjort etter dragen har blitt tatt. Du skjønner, man har nubba Minecraft litt da, for å si det sånt. Og for dere som ikke har sett det, så har jeg rekordet. Nei, rekordet. Enchanta hele armen min. Jeg har Prototype Protection 4 på hjelmen. Jeg har Unbreaking 3 og Protection 4 på chestbladen. Jeg har Unbreaking 3, Fire Protection 3 på buksene, og Protection 3, Feather Falling 4 og Unbreaking 3 på skoene. Gjorde jeg bare for at jeg skal vise dere. Og her ser du mange av filter med chester, som man kan legge enderpulser og sånn her nå. Du ser, vent da, hvor er min enda? Det er min. Jeg har 2 doble kister ferdig med enderpuls, i tillegg til en dobbelt kiste hjemme, og i tillegg til noe jeg skal vise deg etterpå. Så her ser dere da Enderman Farmen. Der er det masse enderpuls. Her ser dere da Enderman Farmen. Du kan slå med 1 slag med bare hånda her, ikke sant? Men jeg skal faktisk inn der, og så skal jeg opp der. Oi, nei, nei, nei. Nei. Så kan du bare stå her og slå dem om, men... au. Seks. Så kan vi rusle oppover her. Opp dit. Her ser dere da hvordan systemet bruker. Det ligger strings av som et tripwire box på hver side. Med strings hele veien over, og endemannet er jo 3 høye. Sånn. Så overfor dere som ikke visste det. Og hvis du da treffer den her, så skyves hele den der ut. Og det er det da hele veien helt opp til toppen der. Stigen er der. Seks. Nei, da ble det 9. Skal vi se om vi kommer oss helt opp til toppen her. Kom igjen da. Og så gjør sånn her for å komme høyere opp. Nei, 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 nei. Åh, han traff meg, bra. Sånn, nå er jeg nesten... Her står det enda, altså. Ja, der. Jeg tror faktisk han overlørte. Arena kjærlighet, men kan jeg hoppe ned der nå? Tåler jeg det? Det vet jeg ikke, men det er da jeg pleier å komme ned nå, jeg bare gjør sånn. Da, jeg må passe på at jeg nok ender puls. Jeg gjør bare sånn her. Nå slipper vi oss hele veien ned der. Pang, så gjør vi sånn. Så kan vi bare stå her og slå evig, ikke sant? Så er det sikkert ommer som er unlocket her, ja. Kan man brenne med blaze? Nei, nå begynner jeg å lure. Ja, så vi kan ta home. Home. Det er general. Fordi jeg har home her.
Altså ved Dr. Generals hus som er her, for dere som ikke visste det. Jeg har home ved mitt hus, og jeg har home i end. Så her ser du liksom gaven min da. Der. Så skrev jeg en liten gave. Godt nytt år, Genis. 2015 blir og bra. Hilsen den andre streameren / youtuberen. You know who I am. Guess who I am. Genis who I am. Og det her fra Lars-Erik 123. Den kan jeg faktisk åpne, for den er tom, og det er masse gamle gaver. Ja, og resten er jo så vanlig her. Oh my god! Haglebu! Visste ikke hva du skulle gjøre med det. Kan jeg ha lukket den nå? Å herregud, Haglebu! Er alle kistene hos Genis fylt med Ender Pearls? Troll. Han får ikke for lite av det da. Aha. Hei Ellen. Hei Ellen. Nei vel. Ja. Legger litt for meg når vi går der. Hvis vi går home nå. Da tenkte jeg vi kunne gjøre fornuftig i løpet av denne episoden her også. Først så skal jeg tømme innedøren mitt. Ut og smelter. Så vi legger bare furnacene nede der, og så legger vi kister, skal inn der, og sign, moblut, sånn, hopper skal vi legge inn her. Jeg kommer bare til å bli fylt med kull etter hvert da, men. Jeg trenger mer mat, for jeg vil ikke spise gullrøtter. Vi tar bare stacks med cookies, Den skal vi legge opp, den kan vi legge inn der, den kan vi legge inn. Sandstone. Kan vi legge inn der, enderpuls, har jeg noe plass her? Ja, vi legger den bare der vi. Vi har to sverd oppe ved valuables. Sånn. Vi har en stack til med enderpuls, hvis vi skal ha en stack med enderpuls på oss. Oi, det skal ikke inn der, det skal inn der. Sånn, og så skal vi ha noen piler på oss. Der er det piler. Music, weather. Sånn, og så tenkte jeg vi skulle begynne på trappa ned her. Den skal ikke være sånn, det var bare midlertidig at jeg bare satt slabs der. Oi, oi. Det var heller ikke meningen. Du ser jeg har en ny pickaxe, den er Unbreaking 3, Efficiency 4 og Silk Touch 1. Den her må 1 opp til. Sånn. Sånn. Vi må ta den enda en opp, og så må vi ta den. Der. Sånn. Sånn. Ja,
Nei, jeg tenkte jeg skulle lage et lite enchanting table. Eller skal jeg ha den her oppe? Jeg har ikke plass til det. Hadde den stått der, så kunne jeg hatt det her. Skal vi flytte hele den her, ja? Er det noe inn? Ja, det er det. For å si det mildt. Vi må spare litt plass. Eller det her lager vel 4-6, ja. Det her kan vi gjøre senere. Vi gjør det off-kamera, vi fikser alle det der. Hvis jeg husker på det, så klart. Vi skal flytte hele den her. Sånn. Sånn. Sånn, sånn. Jeg bare lar chestene stå, for jeg må huske hvordan man gjør det. I bakgrunnen der, som jeg... Kan jeg må ha faktisk litt stone bricks på meg. Mat med også på meg. Bua tre er ikke der nå. Sånn. Så hoppers ned, og så... Jeg blokker på furnace. Jeg har tre stone bricks på meg. Vi kan plassere dem i bakgrunnen. Bakgrunnen der, mens vi fjerner dem. Og den, og den. Og så må jeg ha noen stone bricks da, som jeg faktisk glemte å ta. Det er stone. Sånn. Nei, det var vanlig stone. Det var stone bricks. Så skal den opp der, og så skal den der, og så skal det være chest der og der. Sånn. Så skal den være der. Så skal det være en chest der, og så skal det være en chest der, og så må vi åpne opp dem da. Så kan vi ta dem her. Skal vi plassere dem der. Bricks. Sånn, sånn. Sånn. Ups. Seks der. Skal vi plassere, bytte ut den med brick. Sånn. Så skal det være furnace der og der. Da må vi bytte den bak der med brick. Der skal det være furnace, og der skal det være furnace. Skal det være hopper ned i furnacen. Der og der. Så skal det være inn der. Og så skal vi bytte ut den bak der med en gang. Så skal dere hoppe inn der. Sånn. Ja, jeg må faktisk ha den der skjermen. Sånn, og så skulle det være hoppers ute chesten til dem to der. Nå må vi grave oss litt. Ups. Vi kan plassere dem igjen. Sånn. Så skal den plassere der igjen. Sånn. Og så skal den stå der. Nei. Den skal ikke være der. For det skal den være der. Sånn. Da kan vi lage oss en enchanting table. Hvis enchanting table står der. Så går det akkurat ikke. Men hvis det står der, så går det. Kan vi sette den veien. Så vi må bare ha noe mer bricks. Så bare tettere igjen det der. Sånn. Jeg ser.
Skal ikke være vanlig stein. Sånn. Det craft, den der kan bare stå der. Sånn, og så skal vi lage oss et... Har jeg noe papir? Sugar. Jeg har masse sugar games, det kan vi gjøre om alt til... Papir. Jeg føler det ble en veldig lang episode. Ah, samme det. Jeg håper det setter pris på det i hvert fall. Sånn. Så må vi ha leather har vi i der. Sånn. Og hører jeg det er en i, ser jeg det er en i huset mitt. Oi. 12 bøker. Så trenger vi all den wooden jeg har til å lage bokhyller. Vi får lage 2 bokhyller da. Det kan vi gjøre. Sånn. Så må vi ha... Må vi ha... 1, 2, 3, 4. 1, 2, 10, ja. Sånn. Så skal det være sånn, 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 og sånn. Hei! Sånn. Den trenger forresten. Oh my god, nå får jeg ikke tilbake huden. Den bøkene kan jeg legge inn i der. Jeg kan også gjøre med papiret for så vidt. Men da har vi fått gjort noe... Den to der må byttes ut. Han, er det noe flere? Den er jo... Det er Stonebreak. Dem to der oppe har jeg ikke gjort noe mer, for det er opp til overetasjen. Så ja. Vi har jo gjort noe... Noe brukende i episoden her. Og jeg håper dere... Likte videoen, legg en like, kommenter, abonner og subscribe, og for all del, gjerne del videoen hvis dere vil det. Legg en som favoritt, eller hva enn dere føler for. Og så snakkes vi i morgen igjen, mener jeg. Så ja, tusen takk for at du så på. Ha det!